Det er viktig at vi i fremtidens Norge kan erstatte oljeindustrien med avansert fremtidsrettet teknologiproduksjon. Derfor er det helt sikkert et økende behov for realfagskunnskaper, og ikke minst teknologifag på høyt nivå. I så måte er det ikke bra at matematikkunnskapene synes å bli dårligere i skolen. Noe helt annet er hva som kan løse problemet. Matematikk er typisk et fag som svært mange elever fort kan få fordommer mot, også elever som egentlig har gode forutsetninger for å lære faget. Og her er vi ved kilden til problemet. Lærernes formidlingsevne i dette viktige faget. Ikke minst evne og vilje til å anvende relevante eksempler. På 60-tallet tok jeg selv et fag på NTH som het Numeriske metoder 2. Foreleser var professor Romberg, som har et integral oppkalt etter seg. En usedvanlig dyktig fagmann med vilje, men absolutt uten evne til å formidle sine kunnskaper. Derfor kan det godt tenkes at en lærer som selv har slitt med å lære faget, kan være et langt bedre lærer enn en som er proppfull av kunnskaper. Hører dere det i Venstre?